Mor, jeg ventet på deg, kjære Thorvald. Var du syk igjen? Nei, det var Kristine. Hun hjelper meg å gjøre min drakt i stand. Du skal tro jeg skal ta meg godt ut. Ja, det var da et heldig innfall av meg. Prektig. Men er jeg ikke også snill som føyer min navn? Snill som føyer din navn? Ja, ja, jeg vet noe godt at ikke du mente det sånn. Men jeg skal ikke forstyrre deg, du må vel prøve. Og du skal vel arbeide? Ja, jeg har vært en tur nede i banken. Thorvald? Hva? Hvis et lille ekorn ba deg så inderlig vakkert om en ting. Hva så? Ville du så gjøre det? Først må jeg da naturligvis vite hva det er. Ekornet skulle løpe omkring og gjøre spilopper hvis du ville være så snill og føyelig. Frem med det da! Lerkefuglene skulle kvitre i alle stuene, både høyt og lavt. Og hva? Det gjør lerkefuglen likevel. Jeg skulle leke alfepik og danse for deg i måneskinnet, Thorvald. Nora, det er dog vel aldri det du sto på i morges? Jo, Thorvald, jeg ber deg så vennelig. Har du virkelig mot til å rippe opp i dette igjen? Ja, du må føye meg. Du må la Krogstad få beholde sin stilling i banken. Ja, men min kjære Nora, den stillingen har allerede bestemt til fru Linde. Det er umåtelig snill til dem, men kan du ikke bare avskjede i en annen kontorist enn Krogstad? Dette var da dog en utrolig egensindighet, bare fordi du har lov til å tale hans sak, så skal jeg. Det er ikke derfor, Thorvald, det er for din egen skyld. Dette mennesket skriver jo de frykteligste aviser. Det har du selv sagt. Han kan gjøre det så umegelig vondt. Ja, så det har begynt å frykte fortiden. Hva mener du med det? De tenker naturligvis på hvem svar. Ja, du vet jo, mennesket skriver jo så forferdelig stygt om han i avisene, og baktalte ham så gruelig. Ja, men min kjære Nora, det er en stor forskjell på din far og meg. Din far var ingen uangripelig embedsmann, men det er jeg, og det er jeg tenkt til å være, så lenge jeg sitter i min stilling. Ja, men du vet aldri hva fryktelige mennesker kan gjøre. Det er å gå i forsvar for han, det gjør det umulig for meg å beholde han. Det er allerede kjent i banken at jeg vil ha skjedige Krogstad. Og hvis det nå skulle begynne å gå rykter om at nybanksjefen må ha råd fra sin kone, ja da... Ja, hva så? Ja, hvis bare den lille egensindige skulle gå hen og få sin vilje, da skulle jeg gå inn på kontoret og gjøre meg til latter for hele personalet. Ja, jeg skulle nok fått merket følgende. Hva er det andre ting som gjør det umulig for meg å jobbe mens Krogstad er ansatt i banken? Åh, hva er det? Hans moralske brøst kunne jeg kanskje i nødsfall ha oversett. Ja, ikke sant, Thorvald? Og jeg hører han skal være ganske brukbar også. Han er en ungdomsbekjent av meg. Det er slike bekjentskaper enn som mange ganger senere i livet generes over. Jeg kan like gjerne si deg det rett ut, Nora. Vi er dus. Og denne slasken ligger slett ikke skjult på det når andre er til stede. Plutselig så kommer han frem og trumfer med sitt du helmer. Og det gjør det simpelthen umulig for meg å arbeide mens Krogstad er i banken. Og Thorvald, alt dette mener du ikke noe med. Jaså, hvorfor ikke? Alt dette er jo bare smålig hensyn. Hva er det du sier? Smålig? Synes du jeg er smålig? Nei, tvert imot, Thorvald. Just derfor. Du kaller grunnene mine smålige. Nei, men... Derfor må jeg også være... Nei, dette skal det sannere bli en slutt på. Men... Helene! Hva er det du vil? En avgjørelse. Ta dette brevet, Helene, og få straks tak i et bybud. Ja vel. Og be han det sørge det. Hva var det for et brev? Krogstads oppsigelse. Thorvald, kall det tilbake! Du, det er enda tid. Kall det tilbake. Gjør det for din skyld, for min skyld, for barnens skyld. Du vet ikke hva dette kan bringe over oss alle. Det er for sent, Nora. Ja, det er for sent. Jeg tilgir deg at du er redd på mine vegne. Det bevitner bare om din store kjærlighet til meg. Du skal nå, så for det som skal komme. Du skal nok se at når alt kommer, er jeg mann nok til å ta alt på meg.
vil det bety? Alt, sier jeg. Men nå går jeg inn og setter meg på kontoret og lukker døren. Da kan du øve på tarantellaen og spille på tamburin. Si til Rank når han kommer hvor han kan finne meg. Ja, det skal jeg nok gjøre meget av, så godt jeg kan. Hva mener du med det? Så lenge de kan? Ja, forskrekker de dem? Nei, det var bare så underlig uttrykt. Hva er det som vil hende? Det kommer til å skje, det som jeg så lenge har vært forberedt på. Hva er det de har fått vite, Dr. Rank? Du skal si meg det. Med meg går det nedover. Det er ikke noe å gjøre med. Med dem? Ja, dem ellers. Jeg er den mest miserable personen av mine pasienter. Om et par måneder så vil jeg kanskje råtne opp på kirkegården. Jeg har nemlig foretatt en generaloppgjør av min indre status. Og fy hvor stygt du taler. Tingen er også forbannet stygg. Men nå er det bare én undersøkelse tilbake. Og når jeg har fått vite den, så vet jeg omtrent når oppløsningen starter. Men det er noe jeg vil si dem. Helmer har i sin fine natur en så utpreget motbydelighet mot alt hva det er heslig. Jeg vil ikke ha ham i mitt sykeværelse. Og med Dr. Rank? Jeg vil ikke ha ham der. På ingen måte. Jeg stenger min dør for han. Og når jeg sender mitt visitkort med et sort kors på, så vet jeg at ødeleggelsens styggelighet er begynt. Nei, Ida, er det da rent urimelig. For jeg som håper på at du ville være i et riktig godt humør. Med døden i hendene, og så å bøte for en annens misgjerninger. Er det rettferdighet i dette? Snakk, snakk. Munter nå. Ja, det er min sjel, ikke annet, til å le av det hele. Min uskyldige ryggrad må svi for min fars lystige løytnantsdager. Han var altså en fallen til asparges og gåselepestei, var det ikke så? Jo, og til trøfler. Trøfler, ja. Og til østers, tror jeg. Ja, østers. Ja, det forstår seg. Og all den portvin og champagne til. Der sørger jeg at alle disse lekke ting skal slå seg på benraden. Især at de skal slå seg på en ulykkelig benrad, som ikke har fått det minste godt av. Akk ja, det er noe det sørgeligste. Hvorfor smilte de? Nei, det var dem som lo. Nei, det var dem som smilte, Dr. Rank. Å nei, de er nok en større skøy enn jeg har tenkt meg. Jeg er så oppsatt på galskaper i dag. Det later til. Kjære, kjære doktorant, du skal ikke dø for Torvald og meg. Jeg skal gå bort. Glemme snart. Tror du det? Ja, man slutter nye forbindelser, altså. Nye forbindelser? Ja, både du og Helmer slutter nye forbindelser til meg. Jeg ser du allerede er godt i gang. Hva skulle denne fru Linde her i går aftes? Og du er vel ikke sjalu på stakkars Kristine? Jo. Hun kommer til å bli min etterfølgelse her i huset. Hysj, ikke ta så høyt. Hun er der inne. I dag også? Ja, der ser du vel. Ja, bare for å sy min drakt. Å herregud, hvor urimelig det er. Vær nå stille, Dr. Rank. I morgen skal de se hvor vakkert jeg skal danse. Og da skal du forestille dem at jeg bare gjør det for deres skyld. Og for Torvalds, naturligvis. Det forstår jeg seg. Først må jeg da naturligvis vite hva det er.
Først må jeg da naturlig... Ja, men først må jeg da... Frem med det, da. Jeg skulle vært om. Jeg holdt på tuba som en messingvin. Min kjære Nora, den stillingen har allerede bestemt. Ja, det er umåtelig sint med dem. Men du kan jo bare avskjedige en annen kontor. Kalle tilbake, Truva. Det er noe tid. Du må kalle tilbake. Gjør det for din skyld, for barns skyld. For... Magan dissa som er dister mellom vakre små nudister og så Barbara. Og hun sa... Barbara skreik, ta din tuba og stikk. Jeg danser jo bare til trekspillmusikk. Heller har jeg sin fin natur, en så utstreget og tydelighet. Og alt da det hestelig. Jeg vil ikke ha meg med kikker der. Jeg vil ikke ha meg med. Det er bra. Du skal jo finne på rankvikk i tuba. En siste, ja. Habba, habba. Ja, Martha gir oss noen sånne gode gloser, da. Å, det er koselig. Hva er det du? Jeg forstyrrer deg. Fy faen, jeg tror jeg kremmer deg, gjør det jeg ikke med den sammen. Hvorfor? Nei, nå begynte jeg med... Yeah.